Det er dobbelt jackpot I V76-spillet. Det ligger nesten 2 millioner kroner ekstra I syverpotten, og det rett og slett ikke så ofte vi har så gode forutsetninger på disse onsdagene, Espen. Nei, det det ikke. Det nydelige forutsetninger, og det småvanskelig, eller ikke bare småvanskelig, men det jeg synes det ganske så vanskelig spillmessig. Så det kan bli bra utbetaling nå på onsdag. Ja, og vanskelig også I den første avdelingen, for her skal du bruke litt penger. Ja, jeg synes det åpent, fordi det treåringer som ikke har gått så mange løp, og vanskelig å vurdere de, synes jeg. Du har nummer 10, Aida Boy, da, som kommer fra Danmark, røyk som stor favoritt nest sist, og vant fra døden sist. Egentlig en ganske så bra hest. Vanskelig å sette de inn mot, eller den der inn mot de norske her, synes jeg. 12, Lidial, Lavec jo ikke rørt det helt tatt, står vanskelig til, men var veldig bra nest sist. Ble galopp sist. Du har nummer 9 Amazing Surprise, som var god I debuten. Jo ikke rørt I spillet den heller. 3, Ilena Bonanza, den litt mer spilt. Da. Nå det ikke spilt for så mye enda, men den står fint til for midtfjellet der. Han har sikkert ambisjoner. Nå det med en Orlando GM, som også en hest som kan være med her galoppert sist ennå. Det litt sånn galper og litt forskjellige ting her. 7 Frozen Sun har gode rapporter fra stallen til Jørgen Antonsen. Jo ikke spilt I det hele tatt. Jeg synes det åpent her. Mulig at nummer 10, Aida Boy, den vasseste, men jeg har problemer med å sette den inn mot disse. De grønt vi først skal fremst skal ha på her. Vi har nummer 6, SK's Iron Lady også, som en del spilt. Nei, han galopperte sist da, og var bra før det, så den kan også grønnes ut. Det nesten sånn at man kan grønne ut hele haugen her, kanskje. De jeg minst tro på vel 4, 5, 11 kanskje, men de ikke borte dem heller. Nummer 5, La Søndag inn med, jeg veldig rask ut fra start. Så det et åpent løp som innleder. Ja, I V76-2 så nummer 6 Roberto Brass klar favoritt etter et strålende løp på Momarken I sin forrige start, men her vil du dra fram en annen hest. Ja. Unnskyld, ja, jeg vil. Nå nummer 6 Roberto Brass jo bedre nå enn den var for liten stund siden, men vi kan ta og kikke på et løp tilbake I august, hvor nummer 9 Ancore Unsisu vinner dette løpet. Roberto Brass, den blir to år avsluttet fint bak der, og det Lalo Classic som blir tredje. Nå det sånn at Ancore Unsisu vel kanskje best der fremme, men gikk jo bakfra I løpet sist da mot Melby Frodo, og gjør det bra da også bakfra Ancore Unsisu. Ready Cash-datteren ganske så god, og har slått Logical Nora også, da, som starter I dette løpet her. Så jeg har lyst til å trekke fram nummer 9 Ancore Unsisu som en 8%-er. 6 Roberto Brass, den I bedre form nå den har vært. 5 Whiskey Voice veldig variabel. Det alltid en forklaring på når det går dårlig, og sånn det jo I disse travløpene. I hvert fall variable prestasjoner av Whiskey Voice. Du har 7 Logical Nora, som var knapt slått av Ancore Unsisu for litt siden. 11 Rasken Kuse hadde også en veldig bra avslutning. Sist 2 Demerara kan også være med å stå fint til. Men jeg synes sånn på spillprosentene nå, så synes jeg det riktig å trekke fram nummer 9 Ancore Unsisu, som får lite spilt og et objekt I V76-2. I V76-3 så finner vi en ny stor favoritt, nummer 2 Annie's Boy, som tok en ny overbevisende seier sist, men du mener hesten blir for mye spilt her? Ja, jeg synes det da. Har jo vært veldig god Annie's Boy, men vi skal huske på at hesten har 290 000 I raden og møter bedre hester. Det var så bra ut sist også. Og Annie's Boy kan absolutt vinne dette løpet, men som en 65%-er så synes jeg det for mye spill på Annie's Boy, det synes jeg. Det flere andre gode hester I feltet. Du har nummer 6 Avery, da, som gikk et bra løp I mai. Veldig rask ut, kommer nå ut etter 5 måneders pause. Den ganske så god, Avery, altså, når den I orden. Vi får se hvordan det med Avery nå. Du har nummer 10 Kickoff Classic, 11 Reveny Lavec, som en speedy hest. Ikke minst nummer 4 Spicy Challenger, som også bra ut fra start her. En fra Skatte Bjerg rask ut den også. Jeg vil tro de slipper, så jeg tror vi kan la være å grønne ut den. Jeg har ikke sånn kjempetro på en fra Skatt I BR, men de andre her synes jeg aktuelle, og det jo veldig lite spill. Det jo 10-gangeren på hele haugen, og mye mer ganger på andre av de hestene jeg har sagt. Så jeg kommer til å gardere Annie's Boy, som absolutt kan vinne, men for mye spill, sånn som det ser ut nå, går noen klasser opp her nå, synes jeg, Annie's Boy.
Vi får se hvor mye hesten til Tor Olav Halle på onsdag kveld. Noen av våre beste hopper på farten I V76. 4-11 Brenneblissi står 20 meter bak nummer 10 Lykkeborka, som blir din banker I omgangen. Ja, det blir det. 11 Brenneblissi tror jeg trykker grønt på hver eneste gang den har vunnet I V75 og har vært veldig god, men nå det eller vanskelige forutsetninger. 10 Lykkeborka, den god, og I løpet nest sist på Biri så holder Lykkeborka ganske så greit unna for fetteren TG til slutt, og På rommet nå sist 12. oktober så går Lykkeborka et veldig bra løp. Hun taper jo mye på galopp innledningsvis og blir tredje på en 25-tid. Det denne galoppen. Kan være litt sånn galoppere av og til Lykkeborka. Og da det 11 Brenneblissi som muligens står til å få overta. 7 Nesjøedel jo en hest som god, men fikk på seg 100 000 I Oaks-revansjen. Sist, og jeg har ikke veldig tro på det. Nei, jeg tror Lykkeborka nummer 10, det blir bankeren min. Det det beste holdepunktet I omgangen, synes jeg. Så spiller vi tre hester I V76. 5-2 Easy to Win, 5 Bearman og 9 Gaga BR. Spillemessig så må vi hoppe på 2 Easy to Win, sånn som spillet sitter nå. Ja, og det tror jeg fort kan, at den kan være med å blande seg. Den galopperte jo I den andre svingen sist, kom fint tilbake igjen for utomt, og feiler som, I hvert fall trippelaktuell I den siste svingen, rullet av det på samme sted. I Linderud-svingen. Fem Bearman kan være en hest som tar det rett og slett, altså, for den veldig rask ut. Stod på vingen helt ute da, I det forrige løpet, men bare suser til tet for Hans-Jørgen Eggen. Og kan nok hende at den bare leder dette hele veien. Vurderte den som en alternativ banker. Men jeg synes det interessant med nummer 2 Easy to Win. I og med at den var såpass bra både nest sist og tredje sist og galopperte to ganger sist det gjør meg selvfølgelig litt betenkt da, at den feilet to ganger sist 9 Gaga BR den var jo bra I hoppedarbykval feilet I finalen helt klart aktuell her den også. Det blir 2-5-9 og på et system så blir det vel litt mer spill på nummer 5 Bearman enn de to andre men jeg tror absolutt 2 Easy to Win står et perfekt startspor her ikke sånn veldig rask ut, men får et fint løp fra denne utgangsposisjonen. I V76-6 så blir nummer 2 Nora Noark mye spilt, en hoppe som har imponert oss, Espen, men du skal gå imot her. Ja, jeg vurderte jo også den da, som en alternativ banker, jeg må innrømme det, for det imponerte meg veldig sist Nora Noark. Jeg hadde ikke veldig tro på det på forhånd at den bare skulle ta det sånn, men fikk på seg 110 000 da, og møter hester som mer herda her. Du har nummer 10 Luxury Tile, som veldig interessant. Vi skal følge litt med hva de sier om Luxury Tile I forhåndsintervjuene, for I dette løpet her, så på Bjerke 17.10, så går Luxury Tile med sko, gikk uten sko gangen før når den vant, gikk med sko når den ble nummer 2 slått av Mai Lane, og gikk uten sko på Bjerke når den slo Global Tess. Jeg tror den vel så god som Nora Noark, og når vi da ser spillprosenten her, så det jo veldig interessant å bruke nummer 10 Luxury Tile. Så hør hva Malmin Andersen har å si om balanse på Luxury Tile denne gangen. Ja, de håper å kunne gå skoløs, kan vi lese oss til I Trav og Galoppnytt. Et løp igjen I V76-rebussen, og du vil stå igjen med mange hester I denne omgangen med mye ekstra penger. Ja, hvis jeg står igjen, så står jeg med mange, eller så ute. Det en av to. Det åpen finale. Nummer 11, Hugo Beck, den har vært litt oppmerksomhet, synes jeg, for den ikke så mye spilt, og den gikk bra sist sammen med, eller mot gode hester Grislefaksen. GL vinner Monika AM her, og vi ser at Hugo Beck blir fjerde og fullfører fint I dette løpet her. Var jo også med I derbyfinalen Hugo Beck. Nå det vel sånn at de har et løp som går om noen dager, så de kommer nok til å gjøre et litt defensivt opplegg, men det kan løse seg for Hugo Beck, og den helt klart aktuell. Du har nummer 3 Rolf Martin, som jeg liker godt. Vinner ikke så ofte Rolf Martin, men gjør jo veldig god løp hele tiden. 2 Valstadien har feilet 2 ganger nå, men den god nok hvis den klarer å holde seg unna denne galoppen. Den har vært litt utur med bildet med disse galoppene, og ja, vært litt trange situasjoner og sånn. Du har flere hester her. 8 Mailunjerva jo klart god nok, men den også litt sånn, plutselig så kommer det noen galopper der også. 6 Kuvenstorm, aktuell her synes jeg. 1 Frøyepelle står fint til. 10 Vallestorm, 12 Kringland Enok står jo vanskelig til, men ja, det vel en av de hestene som jeg minst tror på 12 Kringland Enok. Det et åpent løp I finalen. Jeg sliter liksom å finne noen sånn voldsomme
ting her. Eneste som jeg synes klokkeklart at Elvi Hugo Bekka for lite spilt. Ja, og en omgang som kan gi bra med penger dette, særlig hvis vi får bort Anis Boy, som du håper å gjøre. Ja, det jo sånn på utregning, og vi har jo gått i fella på det før, da, at vi eller synes at hester møter bedre motstand, men at de bare raser gjennom grunnlaget. Anis Boy jo en sånn hest som virkelig har gjort det bra i det siste, og plutselig så vinner hesten overlegent igjen, men sånn som det nå med hva den møter og hva den har møtt, så synes jeg det interessant å gå imot. En utrolig spennende omgang venter. Det blir mer spillinfo i hashtag V76 klokken 17.30 på onsdag. Spillestopp klokken 19.00. Masse lykke til med spillet.